Ja, hei. En presentasjon, ikke så kort. Jeg bruker å drøye litt. Isometrisk trening, hvordan oppnå styrkefremgang uten eksterne hjelpemidler. Litt i tiden er at vi kanskje har litt begrenset utstyr. Ikke får trent like tungt som man ønsker, ikke får trent så spesifikt. Da kan isometrisk trening være et tilskudd. Hvordan utfører man det? Ingen bevegelse, altså leddvinkelen er den samme. Det er en isometrisk kontraksjon. Her er det en person som holder denne vekten i fast vinkel. Beveger seg ikke. Så det er det som er isometrisk trening. Men det kan utføres uten noe utstyr. Det er jo viktig, et viktig poeng. Tradisjonelt sett benyttet i rehabiliteringssetting eller i tidligere treningsfaser som forberedelse til mer intensiv trening. Så det vil si, hvis du ikke har trent i 3 uker nå, så kan du begynne med isometrisk trening for å komme i gang og få tilbake eventuelle gains du har mistet. Isometrisk trening har størst effekt i vinkelen man trener. Det er som all annen trening. Det er spesifikk trening som gjelder. Men det er trening med lengre muskellengder som er mest fordelaktig. Men hvis man ønsker best mulig effekt og overføring til vanlig styrketrening, altså en dynamisk bevegelse som for eksempel knebøy, så bør man trene i forskjellige vinkler. Isometrisk trening kan utføres for å utvikle ulike egenskaper og kan trolig anvendes for å oppnå nevrologiske, fysiologiske og kanskje også arkitektuelle endringer av trent muskulatur. Dette er jo ikke veldig godt studert, men altså, akkurat det med arkitektuelle endringer, det er ikke så godt studert. Men hvis du da ønsker å bli mer eksplosiv, så bør du spenne muskulaturen kort tid, men du bør prøve å oppnå den kraften, altså så mye som mulig, 100% av din maksimale kraft, bør du prøve å oppnå så raskt som mulig. Så du spenner muskulaturen 1 sekund og slapper av 1 sekund. For eksempel, det er for å bli mer eksplosiv. Hvis du ønsker mer hypertrofi, så bør du ha et ganske stort volum. Du kan bruke forskjellige belastningsintensiteter, alt fra 20% oppover, kanskje gjerne da 30% oppover, kan brukes, og da kan det være lurt å holde kontraksjonen litt lenger, og man bør også trene med flere forskjellige vinkler. Skal du bli sterk, så bør du yte minst 70% av maksimal innsats, og du bør jobbe deg opp til å holde denne maksimalkraften. Så du bør prøve å nærme deg 100%, men du må i hvert fall ha 70% minimum, eller høyere, og helst høyere. Kort intro, men isometriske populasjoner eller kontraksjoner har blitt brukt av en rekke populasjoner. Men i studier så ser man gjerne da på motsetninger og binære utfall. Er stort volum bedre enn veldig lavt volum? Er høy belastning bedre enn veldig lav belastning? Er isometriske kontraksjoner bedre enn dynamiske? Vi vet at dynamiske kontraksjoner er å foretrekke hvis du skal bli sterk i en dynamisk bevegelse. Selvfølgelig. Men det er kanskje et spørsmål man kan stille seg. Kan man oppnå en tilleggseffekt gjennom isometriske kontraksjoner, i hvert fall nå i disse dager, hvis du ikke får belastet muskulaturen 100%, så tror jeg det, at isometrisk trening kan være et tilskudd for å bevare mer maksimalstyrke enn om du bare trener lett med flere repetisjoner eller eksplosivt for eksempel. Så isometriske kontraksjoner kan ha sitt plass i treningsprogrammet ditt, gjerne da, eller aller helst, i kombinasjon med dynamiske kontraksjoner. Men i disse dager så kan det være spesielt aktuelt hvis man ikke har tilgang på tilstrekkelig ekstern belastning eller spotting, eller om man ønsker å jobbe med en spesifikk svakhet i løftebanen, eller om man ønsker å jobbe med evnen til å opprettholde kraft og teknikk i ulike deler av løftebanen, for eksempel i bunnen av benkpress eller markløft. Med mer. Fordeler. Det er veldig enkelt å utføre, og du trenger ikke noe ekstern vektbelastning. Du må ha friksjon, det er det eneste. Presser du mot bakken, så presser den tilbake opp i deg. Og det kan gjennomføres på kort tid, og man kan enkelt isolere muskelgrupper, som da velger å prioritere fremre skuldre, midtre skuldre, bakre skuldre, enkelt å gjøre. Og man kan bestemme hvilken del av muskulaturen man ønsker å belaste, eller hvilken leddutslag, leddvinkler. Så man kan jo da jobbe spesifikt med svake punkter i løftene sine. Hvis man har veldig svake benkpress i bunn, for eksempel, så kan det være lurt å trene med i nærheten av bunn i benkpress, da. Samme leddvinkelen du har i bunnen av et benkpress. Det er der du bør gjøre isometriske kontraksjoner i det tilfellet.
Isometrisk trening gjør at du kan aktivere muskelen opp mot det maksimale. Du kan ta i så mye du klarer på en trygg måte. Og det er lett å gi seg hvis man opplever noe ubehag. Og isometrisk trening har også en smertedempende effekt, så det kan også derfor være et tilskudd i oppvarming for tyngre isolasjonsøvelser, hvis man har leddsmerter for eksempel. Og det krever ikke noe spesielt innvending, det er ikke noe teknikk og sånt noe i bildet her. Det finnes ikke noe god grunn til å ikke benytte seg av isometriske kontraksjoner, dersom man av en eller annen grunn ikke får trent tilstrekkelig tungt, eller mangler spesifikke alternativer. Så selv om du har 70-80% vektbelastninger i forhold til det du bruker normalt, så kan du legge til isometriske tillegg. Har du ikke trent på 3 uker, så kan du begynne med isometrisk for å tilvenne. Så du kan gjerne da bruke flere ulike muskellengder, som er lett å få til med isometriske kontraksjoner. Og du kan bruke flere ulike kontraksjonsmetoder. Det kan vise seg å være noe av det mest effektive du kan gjøre for å opprettholde muskelvolum, senegenskapene dine. Senen skal være stiv, den skal overføre kraft, og den må være tykk for å ikke bli revet i stykker. Selv om det er veldig sjeldent med seneavrivning, altså. Men nevral aktivering av muskulaturen er også et viktig poeng, og det får du trent gjennom isometriske kontraksjoner. Så selv for de som trener med ekstern vektbelastning og stenger, hvor man kan oppnå 70-80% av NRM, så kan man fremdeles dra fordel av å legge til i tillegg isometriske kontraksjoner, hvor man da yter mellom 70-100% av sin maksimale intensitet. Det vil si du tar i, du presser imot det ubevegelige underlaget så mye du klarer. Da er du på 100%. 70%, da tar du ganske mye. Om du ikke får gjort det helt nøyaktig hjemme, så vet du når du tar i så mye du klarer. Det vet du. Og du vet når du tar i ca. 5%. Jeg legger vekt på modellen fra Charlie McMillan, som er veldig dyktig, veldig kreativ. Han har jobbet ut en isometrisk modell som jeg stjæler. Jeg har spurt om lov og fått lov. Men den er virker veldig fornuftig, spør du meg. Og den legger vekt på 3 kontraksjonsmetoder som kan kombineres. Og det er først steg for steg metoden. Da starter du på et lavt kontraksjonsnivå, og så bestemmer du deg for at du skal bruke 10 sekunder på å holde det lave kontraksjonsnivået. Så her er et eksempel som han bruker. 10 sekunder med 5% av din maksimale innsats. Du tar i med bare 5%. Og så har du 8 sekunder hvor du tar i med 25%. 6 sekunder på 50, 4 på 75 og 2 på 100. Så der kan man kjøre 3 omganger med hele den runden der. Eller man kan kjøre omgang nummer 2 fra nivå 2. Så da blir det nivå 2, nivå 3, 4 og 5. Og så kan man ta nivå 3, 3, 4 og 5. Så man kan korte ned liksom varigheten, man kan ta bort de lettere zonene, eller man kan bruke flere serier på bare de på topp. Her kan man velge litt som man ønsker selv. Kan man selvfølgelig også bruke 20 sekunder her, 16 der, 10, 8, 4 for eksempel. Kjenn litt etter selv. Hvor lenge klarer du å holde 100%? Klarer du det i 4 sekunder, så er det bra. Da kan du godt gjøre det. Her har du flere valgmuligheter. Poenget her, steg for steg, da begynner du å holde en kontinuerlig intensitet x antall sekunder, og så øker du. Så har vi neste metode. Det er rampemetoden som ligner, men der er det en gradvis økning. Så du skal bruke 10 sekunder på å jobbe fra 5% innsats til 25. Så når du er på sekund 9, så er det 20%. Sekund 10, så er det 25%. Dette blir ikke helt nøyaktig, men du skal ta i litt mer på sekund 10 enn 9, og så videre, og så videre, og så videre. Og så begynner du neste runde, da bruker du 10 sekunder fra 25 til 50%, og så bruker du 5 sekunder på å jobbe deg fra 50 til 75, og 5 sekunder fra 75 til 100% innsats. Det er rampemetoden. Så er det siste metoden, det er puls. Da aktiverer du muskulaturen og slapper av. Aktiverer muskulaturen og slapper av. Litt samme prinsippet der. Du kan gjøre 10 sånne lette impulser, og så kan du gjøre 10 på 25%, og så kan du gjøre 5 på 50%, og 5 på 75%, og 2 på 100% for eksempel. Her kan man velge litt selv. Her ser man grafisk fremstilt. Charlie McMillan. Dette er intensitetsskalaen som man bruker i isometrisk trening, og han skulle i gang med en studie før pandemien brøt ut.
Og da var det denne protokollen de ville bruke. Da, mest sannsynlig i studiet, så ville du også hatt en belastningscelle. Så da ville du teste maks, si at du har 100 kilo i leggekstensjon, eller knespark. Du klarer det. Du klarer 100 kilo. Og da må du ta i med 75 kilo når du er i zone 4, og så videre. Så da ser man jo, da legger man på kanskje 110 kilo på vektmagasinet, så det klarer man jo ikke å løfte. Men på slutten så skal man i hvert fall opp til 100, så da begynner den plata å vibrere litt. Så det er sånn man ville gjort i en studie, men her må man bare prøve å vite at ok, du skal i hvert fall ta i mer her enn her. Og her skal du ta i lite, her skal du ta i medium. Så det blir sånn litt på gefyllen, men ganske fin å styre intensitet etter. Så her kan du velge å jobbe bare fra 3 til 5, eller du kan ha en lett dag hvor det er fra 1 til 3, eller en moderat dag hvor det er 2 til 4 for eksempel. Du kan gjøre på mange forskjellige måter. Du kan ha ett sett hvor du er opp til 3, og så er det neste sett så er det 2 til 4, og så er det 3 til 5 for eksempel. Mange måter å gjøre det på. Så du periodiserer her også. Du kan ha en lett dag med isometrisk trening, og du kan ha en veldig tung dag. Og antall sett og serier kan også varieres. Du kan jobbe deg opp og ta flere sett etter hvert. Du må være kreativ, du må trene systematisk, og så oppnår du effekt. Her er en veldig god review som ble gjort i 2018. Isometric Training and Load Term Adaptations. Effects of Muscle Length, Intensity and Intent. A Systematic Review. Dustin J. Orenchuk et al. Så den er fra New Zealand. Men der forklarte de også at det var to hovedsaker med isometrisk trening. Enten er skyver du, da skyver du mot bakken for eksempel, et ubevegelig objekt. Det kan være å skyve en benkpressstang som er lastet med 200 kilo hvis persen din er 150 for eksempel. Den vil jo ikke flytte seg. Eller det kan være å holde en spesifikk vinkel. Så du har x antall kilo som du holder en vinkel. Mine praktiske eksempler består bare av skyvemetoden. Denne krever heller ikke noe ekstra utstyr. Skal vi se om vi får spilt av videoene. De lukket seg i stad. Quadricepsmuskulaturen, der er det fremre fot jeg jobber med. Det er fremsiden av lårene. Så jeg beveger meg bak, så langt bak jeg klarer uten at hælen er oppe fra bakken. Og så prøver jeg bare å presse med 45 grader ned i bakken og fram. Så hvis bakken hadde forsvunnet, så hadde det beinet rettet seg ut. Jeg begynner med steg for steg metoden. Jeg holder bare en lett intensitet. Og så går jeg videre på rampemetoden. Og så til slutt pulsmetoden. Hamstrings. Da er det fremre fot jeg jobber med her også. Her prøver jeg å holde hælen i senter av kne. Og det eneste jeg gjør er å prøve å presse foten bakover. Ned underlaget og bakover. Så den sitter fast, den flytter seg ikke, men jeg prøver å bevege den bakover. Så jeg beveger meg fram, putter hendene i bakken for støtte, men ellers så prøver jeg å presse hælen bakover. Den flytter seg ikke. Hvis bakken hadde forsvunnet, så hadde jeg sparket meg selv i rumpa. Så det er hamstrings. Så har vi for latsen, teres minor og pectoralis. Så er det også litt av brystmuskulaturen med, for du presser jo litt ned og sammen den. Det jeg gjør, jeg kan vise posituren som jeg stopper filmen. Hvis jeg roterer bak, føttene peker frem, jeg roterer bak og lener meg ned på siden, presser tommeren inn i beinet. Begynner først med å holde en rolig isometrisk kontraksjon i x antall sekunder. Så slapper jeg og øker intensiteten igjen. Så begynner jeg med rampemetoden hvor jeg jobber meg gradvis oppover. Til slutt er det impulser. Og jeg bare dytter tommeren inn og slapper av. Dytter tommeren inn og slapper av. Det vil du kjenne i det området på baksiden her. Mye lats, det kan fort krampe seg i denne øvelsen her. Mange opplever det. Det vender du deg til etter hvert, eller blir bedre etter hvert. Pectoralis. Det jeg gjør nå. Plasserer hendene mot hverandre. Strake armer. Og prøver å presse de sammen. De vil ikke flytte på seg, fordi underlaget gir for mye friksjon. Så jeg legger meg med kroppsvekta ned i hendene og presser mot hverandre. Trener bryst, pectoralis. Trenger ikke å beskrive ytterligere hva man gjør der. Abduksjon. Så det jeg gjør her er å stå litt breibeint. Har føttene litt fra hverandre.
Og jeg prøver også å presse føttene med flate fotblad vekk fra hverandre. Så jeg presser de ut til siden. Det vil du kjenne i setemuskulaturen på utsiden bak på rumpa. Så har vi neste øvelse. Det blir motsatt. Da står jeg smalere med føttene. Tærne pekende mer rett frem. Flate føtter og prøver å presse, ikke knærne sammen, men bare føttene. Så jeg står jo i samme posisjon. Men jeg presser altså føttene mot hverandre uten at de faktisk flytter på seg. Men da vil jeg kjenne det opp i lysken. Triceps. Her legger jeg meg på alle fire. Presser altså da hånda rett ned i matta. Så jeg, hvis gulvet ditt etter, så hadde jeg rettet ut armen i den retningen der. Hånda blir presset rett ned. Jeg bruker de samme metodene her hver gang. Jeg gjør en steg for steg tilnærming, og jeg gjør en rampemetode, hvor jeg da gradvis bygger opp, og en impuls til slutt. Det var de muskelgruppene jeg har tatt for meg der. Flere kan man jo selvfølgelig finne. For skuldre, for biceps, mage, rygg. Mange øvelser. Så her er det bare å slå seg løs. Lykke til!